Ta så dra meg litt i fingeren, da. Du er dum, eller? Kom igjen, er du feig, eller? Tror jeg er idiot, jeg gjør jo ikke det. Ja, men bare dra meg litt i fingeren. Er du sånn litt av 12 år gammel jente, ikke sant? Tør ikke tørre å dra meg i fingeren, kom igjen. Nei, men i alle dager, da. Hva skal du gi deg med det? Jævla babian! Hender det aldri at du ser deg selv i speilet? Og hvis du gjør det, ser du ikke da en mann som er fanget i hverdagslivets inferno? Du bor i en forstad, du har en kona som hater deg, og du bruker hver jævlige dag på å vaske det falske parkettgolvet ditt. Og det her gjør du foran en tilbakestående svettpung på 50 år. Og hvem faen er han svettpungen egentlig? Vet du noe om det? Hvorfor i helst ikke bor han her, Børre? Men jeg har løsninger på det problemet, Børre. Jeg har løsninger. Løsningen er at vi begynner å lage dop. Og det dopet heter crystal meth. Krystallisert metamfetamin!